Lars skal utfordres på det han kan best. Å overleve i villmarka. Han vet ikke hvor han vet ikke hva han har i sekken, og vet ikke hva som venter ham. Det eneste han vet at han må bruke alt av villmarkskunnskap for å klare seg og finne frem til mål innen tidsfristen. Jeg har ikke sløst med tiden nå. Ellers blir han hentet ut av villmarka. Er vi rett og slett litt slemme nå? Lars ikke skrudd sammen sånn at han syns det. Jeg syns heller ikke det. Dette her bare pirrer i forhold til det han ønsker, og det er utfordringer. Det altså et godt stykke han skal igjennom på denne turen her. Mygg blir sikkert også en utfordring, men avstanden altså den største. Han skal jo fra start gå til fots til post 1 her, og det store myrområder hvor han kan kjøre seg fast bokstavlig talt i vierkratt og synkende myrområder. Det nå dag 47. Lars har enda ikke klart å finne oss. Skogen begynner å bli våt og skummel. Hvor de andre, det kommer dere aldri til å vite, for de har ikke spist. Lars, hvor du? Vann, fjell, rød strek. Okay. Ja, vi skal opp det. Ta på jura. Det det. Hvor mye tror du han tenker på oppgaven han har i forhold til det å faktisk nyte det å være ute i naturen? Han har nok fokus på begge deler. Altså fokus har jeg at han skal klare den oppgaven. Mm. Og orienteringsmessig så må han følge med hele tiden mens han flytter seg. Mm. For å finne veien gjennom disse fjellpassasjene etter hvert. Men samtidig så har han jo alltid fokus på det å være til stede der og da. Jeg synes faktisk det litt spennende enda ja. Å krysse elver. Han, altså, som alltid så ser han som en utfordring. Det tror jeg han tar sånn. Det helt greit. Hallo!
Du må skaffe deg 10 Lars Monsen-poeng. Ok. På ett poeng. Skal du få tenne opp et bål uten fyrstikker. Med tennstål. Altså, ja, okay, ikke bare med pinner, men du har tennstål. Så det burde gå greit. 2 poeng. Fanger en fisk. Har du med deg mais? Ja, det er agnet. Fiskeutstyret ligger oppi der. 3 poeng. Spiser fisken. Du har med deg aluminiumsfolie. Ja. 4 poeng. Sove ute i natt over en tarp. 5 poeng. Svømme minst 10 meter. Nå skal vi gå opp den langs her, da. En del av oppgaven til Lars er jo ikke bare å finne fram, men han skal også finne ut av hvor han er hen. For det er altså det stedet her som er målet for denne turen her. Ja, han har slitet og gått opp ifra skogen, svettet seg opp ganske mange høydemeter, og har nådd toppen av fjellet der. Han virkelig må jobbe nå, altså. Så kommer han virkelig til å måtte ta fram det beste i seg selv, som sliter, og som en som er ekstremt god til å jobbe med hodet sitt. Så her må du jobbe med hodet ditt, for ikke miste humøret. Oi, oi, oi! Det er én ting jeg er helt sikker på at Lars ikke liker. Man tar av seg det bindet. Og det er at man må begynne med å svømme og bli våt. For 25 år siden så elsket han det. Altså, jeg har sett han hive seg ut i de villeste, kaldeste elvestryk og alt som er. Og synes det var helt topp. Men jeg pratet litt om det for noen år siden. Det er ikke aktuelt lenger, Trond, sånn. Jeg liker ikke kaldt vann. Og jeg er ferdig med de greiene der. Trudden! Fortell hva du holder på med, Lars. Nå skal vi prøve å fiske med mais. Dypt og... på mais. Hvor lett er det å få fisk i området her hvor han går? Det skal være lett å få fisk der. Det er ikke stor ørret, men det skal være mye småørret som ofte er bitevillig. Men det vet man aldri. Er det sånn at du solten er det derfor? Nei, det ligger litt etter på poengene, føler jeg. Vi må vise litt villmark-skills. Jeg håper at du får masse, masse fisk.
Jeg vet jo at Lars han liker på tura sine å sove lenge om morgenen og har god tid til å kose seg I teltet med kaffe og litt mat og notater. Og der ser den jo massevis som man ikke så I går. Mm. Og vil nok nå helt klart begynne å tenke veldig I forhold til hvor I Skandinavia han Og jeg jo som alltid da, kjempespent på fiskinga, og her det virkelig mulighet for å få gode fiskefangster. Betyr det at du kommet over 10 poeng? Hvis dette teller for å fange fisk, selv om det ikke med mais, så det. Hvis du slår den ihjel med kunstneven, så... Ja, den ene enda ikke død, for den tok jeg nesten lenger I klare kunstneven. Det var fisk. Det var en gang fisk. Oi, det jo helt crispy. Smakte det? Ja.